viktigst avstand ned til Kovalchuk, som nå nærmer seg 20 sekunder. Ja, det er i hvert fall 19. Det har ikke vært så fritt inn til Kovalchuk som vi hadde fryktet på forhånd. Og så er vi spent på Kristin i kampen nå, fjerdeplassen da. Nå Kristin tråder faktisk her fra stadion og opp til toppen hvis hun skal slå Kalla nå. Vi sitter og Kalla på den fjerdeplassen. Det er et veldig bratt parti, og det er litt tråd og styr også. Før Therese begynner å merke kjøret nå. Nå holder hun fortsatt en bra glim på skiene. Og her var det kjøret. Det er imponerende, hun biter tenna sammen og rekker ifra Kovacic, så hun var mer sliten nå enn på et par øvelser før mesterskapet. Nei, så kan vi få fire norske jenter, blant de seks beste, og alle ble glad akkumulert av på kvelden skrevesteremoni inne på universitetsplassen. Skal vi si at det er målet nå? Fire norske jenter, topp fire, og alle på kvelden. Hva kan man si at det blir ikke folketopp på universitetsplassen og området der i kveld? Trøste på bror og trakter. Dette er bare helt rått, skriver han. Vi tar ut til Rød skal være og holder Kovacic på betrykket her, Altan. Det blir dobbelt norsk. Det blir fritt norsk i prøve. Det blir dobbelt norsk når det gjelder som mest. Hvor skal løfte da? Og tre store klubber med tre til Kovacic-en. Det er en stor prøvers. Det var spørsmål i tallene. Vi tar det med bankene. Ja. Ja, dere lukker i stad på om det stod gull og sølv på den plakaten som Egil skal sekundere med nå siste gang. Men det står gratulere, står det, og den skal han nå vise til gjettene når vi kommer inn på salen her. Gratulere, har Egil Kristian skrevet med gullskrift. Ja, det blir det første gratulerer til Andreas Joar for i dag. Tusen etter det. Her på baksiden av Gratis her nå, med 800 meter igjen nå. Hun flyr selv denne bakken. Det er ingen stopp for 30 år til motbakken her i dag. Vi har bra finaler på fellesskapen i 10 meter før det igjen, og vi liker god etappen av Norge vant stafetten. Se på dette, hun slår om. Hun flyr bakken og gir et show til de som møtte opp oss her. Og familien og fangruppen, de to neste kvisser. Stedet og sette T-tallet. Ja, her er Therese Joar, som er det store. Ja, det er en ganske som gjør. Nå blir det jul. Her er det en plakat på sekundene. Jule. Og så er det en løypevaktene. Her gir Therese Kjær. Han har alle tilmakelig støtte her i Almakal. Jeg håper det er flagget nå, da. Ja, det er en slutt for Therese. Inn på stadion. Sola skinner på Therese Joar. Endelig ble det flott vær. Skal også få norsk dobbeltseier. Og den første gangen etter mesterskapet. Der står det gratulerer på lappen til Egil Kristiansen. Og nå skal vi få høre et kaldenbrøl av de kjermene. Elektrisk stemning på Langrenn stadion. Det er fantastisk skjedd. Det er bare kraftighet. Jeg er klar for dagens aller siste møtre. Dette er den siste bakken vi skal fortere. Her er vi på Kappa fra stadion. Retur har 300 meter igjen av denne trøyen. Fortsatt holder oss til at det er lagt grunnlaget i Dagsbygd, hvor det er så fine fjell og masse fint. Det er en
Smørene har gjort en fantastisk jobb, og de anbefalte oss å skifte to ganger før skia tappte seg. Jeg hadde lite lukke på gåvelskikk, men så visste jeg når jeg gikk og bytte, så visste jeg at jeg hadde bedre ski enn jeg hadde mitt beste par i boksen. Så jeg var ganske sikker på det, og jeg skjønte at jeg måtte jobbe på Strømmosølle, så var det å få hopp til å jobbe litt, og så kjøre ned på Fransa, så jeg visste jeg kom til å få luke ned. Har du kommet ut av VM-drømmen? Jeg har jo skjønt det jeg skal oppleve. Det har vært helt utrolig, så jeg har hatt fokus på, ja, vi har gått løp, glemme det, og fokus på et nytt løp, så det skal bli godt å få øke noe og nyte det man har på en måte opplevd. Misforstår man rett, gjør du noe i dag at det ikke ble gull? Nei, absolutt ikke. Therese var ikke en ting å gjøre med i dag. Hun var helt rå i dag, og jeg skjønte at jeg måtte jobbe for sølvet, og det klarte jeg, og det er utrolig. Jeg er fornøyd med Therese, og gøy at det ble norsk gull i alle fall. Det er utrolig moro, det viser ikke en fantastisk sterk lag. Vi er 4-46, det er helt utrolig. Du er VM-dronning, Marit. Det er en som vil si deg nå, så jeg skal ta på deg øretelefonen her, så får vi se hvem som dukker opp i andre enden. Ja! Hvem der? Marit, den kom litt blant jeg brøt deg. Du vet jo hver mulighet, jeg vet jo, du kjenner meg jo. Gratis da. Jo, tusen takk. Kjempeløp. Ja, det ble utrolig moro. Therese var vanvittig sterk, så jeg skjønte jeg måtte ha bonus på selger. Nå følte jeg vi fikk en veldig sånn profesjonelt forhold. Ja, det var bare intervjuet om det hun vil. Ja. Vi ses på kvevetellingen etterpå. Vi gjør nok det. Kjempebra. Marit, bare før slipper deg. Du skrøyte jo av Therese. Hva betyr det med norsk dobbeltseier på VMs avslutningsdag og Therese på topp der? Nei, det betyr så utrolig mye, og det viser ikke sterkt lag. Vi er varmer du opp, ja. Ikke sølv i dag, så det er vanskelig, men jeg angrer på noen ting. Jeg føler at det er riktig valg. Hvordan er det å motivere seg videre nå, når du på en måte har vunnet alt? Thank you.
fest i langrenn. Takk til alle som... Thank you.
skiteknikk vinner i FIS verdensmesterskap på ski nordiske grener i Oslo 2011. Ladies and gentlemen, very welcome to the medal ceremony for the cross-country 30 km master in free technique at the FIS Nordic Ski World Championships in Oslo 2011.
The medals will be awarded by the president of the International Ski Federation, FIS, Mr. Gianfranco Gasper, accompanied by the 5th Vice President and the President of the Norwegian Ski Association, Mr. Sverre Seberg, and Her Majesty Queen Sonja. Ladies and gentlemen, welcome the winners! Ja, det er sånn gammel kamera som ikke skier.